Hei, mitt navn Erik Andreassen, og 6. til 11. januar taler jeg på fellesmøtene i Kristiansand. Til daglig er jeg pastor i Oslo Misjonskirke Betlehem. Jeg er gift med Therese og har to barn på 4 og 2 år, Levi og Lea. Og jeg gleder meg virkelig til å tale i domkirka. Det er et stort privilegium å bli invitert. Jeg skal prøve å snakke om Jesus på en måte som gir mening og som viser hvor fantastisk han er. Kanskje det er lenge siden du har vært på gudstjeneste. Kanskje du har mange spørsmål til kristen tro. Kanskje du ikke helt vet hva du skal tro. Jeg håper du har lyst til å komme og finne ut mer om hvem Jesus er, og på hvilken måte han har betydning i vår tid. Kanskje du skal ta med deg en venn som ikke har vært i kirka på lenge. Jeg håper du har tillit til at det jeg sier gir mening, og at du kan stole på at det vi er sammen om den uka er trygt for deg til å invitere med deg noen som ikke er vant til å gå i kirka. Uansett hva som skulle være din bakgrunn, og uansett hva som skulle være din historie, velkommen til Domkirka i Kristiansand, uke 2, 2015.